Hva var det vi hørte nå? Det var 9-8, skal vi se. 1 og 2 og 3 og 4 også. 1 og 2 og 3 og 4 også. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3 4 5 Man kan jo, den litt morsom, den 9, for at 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Det kan jo også være en vals, ikke sant? Får bli Kim Ofstad av den. Ja, du ønsker god jul til han da. Ja, god jul, Kim.